Jeg vil først gi ros til interpellanten for å ta opp en viktig sak. Skatteunndragelsesutvalgets innstilling, den har vakt ganske stor debatt, særlig i fagmiljøet. Særlig blant en del av næringslivskretser og juristkretser, som både reelt roper et varsko, om at her går rettsstaten Norge i, nesten setter krossfot på seg selv. Man bryter en del prinsipper. For å gi staten en del inntekter, så man villig til å drive kompromiss, i beste fall på andre ting. Det noe som Høyre har sagt, at vi ønsker derfor å ha hele saken til behandling i Stortinget. For sånn som det er kommet nå, og jeg synes statsråden skal legge det på minnet, at sånn som det er nå, så tar statsråden de forslagene som han liker til enhver tid eller hver dag, det kan endre seg fra år til år, og kommer med enkeltvis enten i budsjetter eller andre saker. Men det som har gjort at veldig mange av disse sakene ligger igjen, som statsråden sa, sitat, det er ikke sikkert, sa finansministeren, at noen av disse forslagene, blant annet offentliggjøringen, krav om rapportering om det som skjer i hjemmene, han sa ikke at det skal ikke forekomme, men det er ikke sikkert at regjeringen vil ta de forslagene med seg videre. Det er noe av det problemet som Høyre i dag har med interpellasjonen etter at vårt forslag falt, om å ikke ha det som en helhet. Det er at da begraves heller ikke de omstridte forslagene. De ligger da og skaper en usikkerhet som jeg er helt sikker med på at finansministeren ikke nødvendigvis deler. Men med den fremgangsmåten at man sier nei til Høyres forslag, så skaper man en usikkerhet som ikke skal være der. Michaelsen og statsråd Johnsen, synes kanskje det var en litt uheldig undertone hos Gundersen sin tema. Jeg vil kanskje si at skatteunndragelsesutvalget sin undertone var også ikke helt god. For der var det nesten sånn om at når man leser i hvert fall oppsummeringen der, så virker det nesten som om at enhver krone som er tjent i utgangspunktet staten sin, og at skatteunndragelsesutvalget vil ha tak i mest mulig av dem, og at man kriminaliserer en del av dem, skattyterne, bedriftene som holder på. Så jeg tror man skal være litt usikker på det, eller litt nøytral på det, for problemet med beskyldning om undertoner, det er at når man ikke tar saken opp, så får man, hva tone har regjeringen i disse sakene her, for det var en hele haug med saker. Og det er altså sånn, at for veldig mange som da får et stort problem, altså hvis vi tar dette med kontantprinsippet først, nå skal det altså rapporteres i forhold til 10 000 kroner i Norge, det er jo allerede vedtatt. Men hvis det er sånn da, at en familie som da er i ferd med å bli samboere, selger brukte møbler i hver sin leilighet, kommer opp med kontanter på 30 000–40 000 kroner, som gjerne da, de har solgt sofaer, de har solgt TV, de har solgt senger, og så har de fått penger fra gjerne 10–12 ulike kjøpere av disse, så skal de ta disse 30 000–40 000 med seg og kjøpe en ny seng, en ny reol, en ny TV med kontanter. Og hvis de da går til en vanlig møbelhandler, så ikke med av de store greiene, så er altså, hvis da vedkommende møbelforhandler da ikke rapporterer dette videre inn, så er det altså den enkelte privatperson som kunde, som er ansvarlig for at vedkommende rapporterer det inn i neste omgang. Og da snur man noe på hodet i forhold til hvordan man byråkratiserer også småting, Andre land har også innført et prinsipp om rapportering og avdragsgrenser, men da har de gjerne sagt 100 000 eller 50 000, ikke så lavt som 10 000 kroner. Så er det et overtramp, blant annet, som har hatt en diskusjon i denne salen for ikke så alt for lenge siden, om offentliggjøring av skattelistene, når da dette utvalget fremmer forslag om at de som er idømt tilleggsskatt, skal offentliggjøres. De skal henges ut i lokalavisen, de skal henges ut på nettet. hilsenskatteetaten.no. Den må finansministeren ta ned så fort som mulig. Og når finansministeren svarer nei på Høyres spørsmål og tar saken opp, så gir han også muligheten til at den saken lever, og den er ingen kjent med leve. Samtidig, på samme måte som at feil gjort av skattekontoret på din selvangivelse eller en bedrifts selvangivelse kan bli straffbar for deg, både i forhold til tilleggsskatt og bøter, og eventuelt fengselsstraff, hvis det er alvorlige saker. Gjerne da supplert med at du i tillegg blir hengt ut i lokalavisen for en feil som starter hos skattekontoret.
Vi har en del feil, dette er noen av de små sakene, men grunnen til at Høyre har denne interpellasjonen, er at vi kunne tenkt oss å få saken i en bredere omfang for å ha tatt hele den prinsipielle diskusjonen.